Oh, what the fuck? Hvor mange var det? 1000-2000. Ja, Glenn, vi har forberedt en liten lek for kvelden, folkens. Få si meg et hundeprøve. Han René, dere gulvet I skolegården. Hva tror han hadde fått? Nei, det var Hva tror han hadde fått til seg? Hæ? Hva tror han hadde fått til seg? Hyppere? Hyppere, ja! Gitt det der, Fetti! Hvem tror han hadde fått den hyppene fra? Hm? Jeg vet ikke. Apoteket? Du har fått fra politi? Og butikken? Deg? Jeg begynner å like han om der, ja. Det kommer jeg forkjøpe her nå, Paul. Vi leker en lek. Det spørsmål til deg nå, Paul! Den her kommer sånn og sånn der, Paul! Hyppene dine, vi tar dem. Alle sammen. Og gi oss 3 uker. Ja, ok, baby. Dresset har lyst til på den. Ok. Bra første dag på jobb der, Tommy. Ja, nei, takk. Hæ? Nei, jeg drekker helt. Jeg drekker helt. Han elsker jeg, Inge Helge Grimle. Jeg vil ikke lyse ut det.